Det er mange av de plakatene her som spiller på dette her, her med samliv og sex og sånne ting. Hvorfor er det så viktig her? Den der har jo stått der en stund da. Men jeg tror den har gjort sin virkning. Uganda har jo virkelig klart å få ned tallene. Med et felles innsats fra myndigheter, internasjonale organisasjoner, kjerka og skolen. Og dette er en av bokstavene i det begynnelsen på alfabetet som de har prøvd å gjennomføre her. A, B, C, D. Litt mer om det. A er det som du ser her, abstain from sex, altså avholdenhet. B er vær trofast, be faithful. C er kondombruk, som også har full støtte i alle ledd i denne kampanjen. Også den katolske kirke og alle som stiller opp for dette. Og det siste, det står jo for display. Ikke vær redd for å fortelle om det. Og Uganda har altså klart å bekjempe dette de siste årene ned til en ikke bra nok, men en fantastisk lav prosent i forhold til resten av land som plages med dette her, og i sammenligning med hvordan det var her før.